I det siste så har det begynt å skje noen rare ting. Uansett hva jeg gjør, så blir jeg bare med I en eller annen film. Nei. Jeg kan ikke slappe av noen steder. Mitt navn Døden. Ok. I am already engaged to someone else. Is this the man? Henry! I'm not Mr. Darcy! Han var en forferdelig truende. Aller verste sånn norsk 70-talls sosialrealisme. Nå skjønner jeg ingenting. Vet du hva